Hallo, hallo, det er Nordix, jo, og velkommen endelig, folkens, tilbake til Kerbal Space Program. Vi skal begynne helt på ny, folkens, vi skal begynne med et helt nytt game. Nå er vi på versjon 1.0.4, som vil si at spillet er nå et fullverdig spill, folkens. Jeg har spilt en liten serie tidligere, som jeg egentlig skulle ha ut på kanalen, liten og liten. Jeg har faktisk spilt en ganske så mange episoder, men jeg fant ut at jeg ville ikke ut med den serien allikevel. For der brukte jeg en mod som gjorde det sånn at de måtte følge med på både vann, oksygen og mat for å kunne overleve ute i atmosfæren, ute i verdensrommet og sånn. Og det ble litt for mye arbeid. Det ble bare litt for komplisert hele greiene. Det tok bare mye, mye lengre tid å gjøre sånne små, enkle oppgaver og sånn. Og det er ikke så underholdende å se på. Så derfor skal vi begynne helt på ny, folkens. Jeg skal trykke start game. Og så skal vi ta start new. Og så skal vi kalle denne her for YouTube. Oi, sånn. Jeg har vist trykk på caps. YouTube, sånn. Og vi skal spille karrieremode, som vil si at vi må rett og slett styre hele romprogrammet. Vi må rett og slett skaffe researchpoeng, vi må skaffe penger, vi må få inn rykte og sånne ting. Jeg velger retro KSP-logoen. Jeg synes den er litt stilig. Og så skal vi spille difficulty options. Vi skal spille på normal. Det vil si at det er re-entry heating. Der er skal vi se, starting funds 25.000. For saken er det at i den nye versjonen av spillet nå, altså i den fulle versjonen, så er der vindmotstand. Og så er det heat og sånn, altså det vil si du kan faktisk brenne opp i det du kommer inn i under atmosfæren, så her må man være forsiktig. Si for eksempel du har for mye hastighet inn i atmosfæren, og fallskjermen din tar fyr for eksempel, ja, da er det over ut. Ok, så her har vi romsenteret. Det er ting som er litt annerledes kanskje fra din versjon av Kerbal Space Program, hvis du sitter og spiller det. Det er det at jeg bruker noen mods som du kanskje legger merke til. For eksempel, det er skyer og sånn her. Det er det vel også i vanlig Kerbal Space Program, men her er de litt mer realistiske og sånn. Og det er på grunn av at jeg har installert en mod som gir meg bedre teksturer og sånne ting. Og så har jeg også installert en mod som heter Chatterer, men den kommer vi tilbake til. Ok, jeg tar utgangspunkt i at ingen har spilt det spillet her før, for jeg vil at et nytt publikum skal få lov å bli med på turen gjennom Kerbal Space Program. Hva handler Kerbal Space Program om? Jo, det handler om å drive et romprogram og sende raketter ut i verdensrommet, lande på planeter og lande på måner og sånne ting, gjøre research og bygge romstasjoner og satellitter og alt mulig sånn. Og her har dere bygningen som vi bygger rakettene våre inn i. Der er launchpadden som vi skyter rakettene ifra. Her har du tracking station, hvor du kan tracke alt du har ute i verdensrommet. Det er sånn radar. Og så her har vi flyhangaren, eller spaceplane hangar. Her kan vi faktisk lage fly og sånne ting. Her har vi mission control. Her kan du ta forskjellige kontrakter og sånne ting. Og det er det vi kommer til å fokusere på i denne serien. Her har vi astronaut complex, hvor vi kan ansette nye astronauter og sånne ting. Her har vi administration building. Ja, det er her du kan finne forskjellige strategier og sånn. Det har ikke vært så mye inni, så det skal bli litt interessant å se. Og så har vi research and development, som handler om å utforske eller oppdage nye motorer og nye ting vi kan bruke og sånne ting. Ok. Det vi skal gjøre først av alt, det er å bygge en helt vanlig podd. For vi må begynne å gjøre research. Her kommer Werner von Kerman og skal gi litt informasjon om hvordan jeg bruker alt her inne. Men jeg kan det fra før, så det er ikke noe vits at han viser meg. Det vi skal gjøre, vi skal ha en helt vanlig podd. Dette er en podd som tar en mann med seg ut i verdensrommet, for å si det sånn. Du må jo ha motorer og sånn da. Denne her er ikke magisk. Han fyker ikke rett ut i verdensrommet. Og vi må ha et navn. Jeg skal kalle rakettene mine for... Ja, hva skal jeg kalle rakettene for da? Discovery skal det hete. Discovery 1. Ok, så det vi skal ha på denne podden her, vi skal trykke på Science, og så skal vi legge på noe som heter Mystery Goo Containment Unit, som høres veldig komplisert ut, men det er ikke så komplisert. Inni den containeren der, så er det en flytende væske. Eller slim, som oppfører seg annerledes etter korriger rundt i galaksen og sånn, eller i solsystemet. Så derfor kan vi bruke den til å gjøre diverse research og sånn. Ok, og dette her er alt vi skal ha. Nå skal vi faktisk bare på launchpadden. Og du tenker kanskje, ja, men hallo, han var jo ikke magisk. Hvor skal du nå komme deg ut i verdensrommet? Saken er det at vi har ikke det vi trenger for å kunne komme ut i verdensrommet enda. Vi har ikke nok motorer og sånne ting. Vi må
gjøre research. Vi må ha researchpoeng før vi kan begynne å få motorer og sånne ting. Så her har vi Jebediah Kerman, som er piloten i dag. Jebediah Kerman er min absolutte favorittastronaut i Kerbal Space Program. Ok, så hører du kanskje i bakgrunnen at det er litt sånn piping og prating og sånn. Det er en mod som heter så mye som Chatterer. Jeg liker bare å ha den installert bare for å få litt ekstra lydeffekter og sånn. Ok, så da skal vi begynne å gjøre research. Stikk høyre klikke på Mystery Goo Container nå, så kan jeg trykke der, og så åpner vi den, og så vil det da komme observation from launchpad. Så da har vi gjort research på den Mystery Gooen på launchpaden. Og det der står, the goo doesn't seem to be doing much right now. Ok. Så her kan jeg velge. Jeg kan trykke på den for å resette eksperimentet, eller... hvis jeg tar det en gang til nå, så kan du trykke keep data, da blir det lagret inn i den, eller jeg kan transmitte dataen og sende det tilbake til mission control her borte. Men saken er det at jeg har ikke antenne på, så det vil ikke fungere uansett, og så har jeg heller ikke batterier, og jeg har minimalt med strøm. Så vi skal bare ta keep data, for da kan du også se at vi får mer science poeng, vi får 3 science poeng for keep data, og så får vi 0,9 science poeng hvis vi transmitter. Så derfor trykker vi bare keep data. Ok, så da er den på plass. Og så skal jeg høyreklikke på podden, og så skal jeg ta en crew report. Crew report from launchpad. You record the crew's assessment of the situation. Så da har Jebediah gjort en liten rapport ifra inni kapselen, hva han ser ut vinduet og sånn, og det han ser er den fantastiske planeten Kerben, som de lever på, de her kerbianerne. Så, ok, vi trykker keep data. Og det som er saken nå, det er at hvis jeg trykker EVA, så klatrer vi ut av podden. Og så er det et lite triks som er litt greit å vete. Så hvis du spiller Kerbal Space Program, så kan dette her være et greit tips hvis du ikke har fått det med deg. Hvis du ser på karakteren her nå, så toucher han ikke borte i podden. Han står egentlig på stigen, men det er en bug som gjør at... Oi, nå rister jeg litt. Som gjør at han ikke er borte i noe. Det betyr at hvis jeg høyreklikker på han nå og tar en EVA report... Så står der report while flying over Kerbin Shores. Så spillet tror at vi flyr, men det gjør vi ikke. Det er en bug, men jeg utnytter meg av den. This is a most precarious situation. Keep data. Og det som er tingen nå, det er at jeg har tatt en EVA report. Så hvis jeg nå går ned på bakken, for eksempel. Oi, forsiktig, Jebediah. Oi. Hvis jeg går ned på bakken nå, og så høyreklikker jeg her, og så tar jeg enda en EVA report, så står det overwrite existing EVA report. Det vil si at jeg kan bare en EVA report om gangen. Men det kan vi fikse. Det jeg gjør, jeg går bort til podden, og så høyreklikker på den, og store experiment, så blir det lagret på en harddisk inni her. Og nå kan jeg gå tilbake sånn, og ta en ny EVA report. Se her. EVA report from launchpad, I don't think a spacesuit was entirely necessary to get here, was it? Nei, det var ikke noe vits med noe romdrakt her. Keep data. Så da har vi litt data her. Det vi skal gjøre er gå bort til Mystery Goo-containeren og høyreklikke på den og collect data. Remove data. Det jeg fikk beskjed om der, det var det at når jeg tar ut den dataen her nå, så er den her ubrukelig. Hvis jeg skal bruke den om igjen, så må jeg trykke restore. Men saken er det at det er bare scientists som kan restore den. Han her er en pilot og ikke en scientist. Så da høyreklikker vi her, og så står vi de to dataene der inn, og da har vi sikret oss 4 data allerede. Vi kan springe bort her også, bort til flagget og litt sånne ting, og ta noe research, men jeg skal ikke gjøre det. Jeg skal ikke gjøre det, ikke nå i hvert fall. Vi skal heller lage oss en liten bil senere, og så skal vi kjøre rundt og gjøre sånn oppdrag. Så da skal vi bare ta tak her igjen, og så skal vi gå inn i podden, og så skal vi gå opp her og recover vessel. Og det var første oppdrag, folkens. Så enkelt og greit var det. Så nå kan vi se science. Vi har altså 4 experiments. Vi fikk en crew report fra launchpad. Vi fikk en EVA report while flying over Kerbin Shores. Vi fikk EVA report from launchpad. Og vi fikk noe mystery goo observation fra launchpaden. Det gir oss 12,5 science. Da har vi totalt 12 science. Og så kan vi uttrykke på parts. Her kan vi se at vi får command podden tilbake, vi får mystery goo containment uniten tilbake, og vi får noe monopropellen til bensin tilbake. Så vi har klart å redde hele kapselen, for å si det sånn. Og så trykker vi på crew, så kan vi se at Jebediah Kerman har nå fått 1 XP. Vi har ikke fått noen reputation, for det var ikke så utrolig det vi gjorde der. Men han har i hvert fall fått litt XP, kjære Jebediah. Så det var første oppdrag. Det vi skal gjøre nå skal vi gå inn i Research and Development. Her har du Tech 3 i spillet.
Og som du ser så er det veldig mye å åpne. Og her er det da forskjellige ting. Hvis vi trykker her så har vi da litt motorer og sånn. Trykker vi her for eksempel så har vi enda mer motorer. Her har vi ting som har med bensin å gjøre. Og her har vi aerodynamikk. Og her har vi landingsbein og sånne ting. Og dette her koster da research poeng. Her oppe til høyre så kan du se research poeng med 12,5 poeng. Jeg skal ha den som er basic rocketry, som gir meg en, nå må jeg hoste litt, som gir meg en Reliant Liquid Fuel Engine, eller en LVT-30, som er en liquid engine. Og så har vi også en solid fuel booster, RT-10, som er en solid booster. Hvis du ikke vet hva alt dette her er, så vil du forstå det etter hvert i denne serien. Og så får vi også en FLT-100 fuel tank, altså en bensintank. Så den vil jeg ha, den koster 5 science, pop, da er vi nede på 7,5 igjen. Og så skal jeg også ha denne Engineering 101, som vil gi meg en ny kapsel, som er en MK1 cockpit, og så en SC9001 Science Junior, som vi kan bruke til å eksperimentere med. Og så får vi også en Communitron 16, som er en antenne, og så får vi også en stack decoupler TR-18A. Vi kommer tilbake til alt dette her etter hvert. Vi researcher den. Da har jeg 2,5 poeng igjen. Hvis vi ser på den, så koster den 20 science, den koster 18 science, og den koster 15 science. Så det betyr at vi får ikke forsket noe spesielt mer nå. Her oppe så kan vi se pengene. Vi har nå 25 000... hva skal vi kalle pengene til kerberianerne da? Vi kaller det dollar med. Det er alltid dollar jeg kaller penger i spill, så 25 000 dollar. Og her har vi rykte. Jo lengre han er nede der, jo dårligere rykte har vi. Jo lengre han er oppe på det grønne, jo bedre rykte har vi. Akkurat nå så ligger vi midt imellom, som du kan se. Ok, da skal vi ta vår første kontrakt, tenker jeg. Her kan vi ta forskjellige kontrakter. For eksempel, launch your first vessel. Launch your first vessel off the launch pad or the runway to achieve this goal. Så det betyr at så lenge vi bare fyrer en rakett opp i luften nå, så vil vi få denne kontrakten fullført, som vil gi oss penger, det vil gi oss reputation, og det vil også gi oss science poeng. Så det er jo nice. Og så er det også Escape the Atmosphere, så her står det Breach the Atmosphere by flying a vessel to an altitude of 70,000 meters to achieve this goal. Så vi må til 70,000 meter for å få dette her fullført. Og så har vi Orbit Kerben, som vil si at vi må komme i bane rundt Kerben for å kunne fullføre den kontrakten her. Vi skal begynne med Launch our First Vessel, så vi trykker Accept Contract, og så går vi tilbake igjen. Og så må vi utvide raketten litt, for nå må vi faktisk fly litt. Så skal vi se om han ligger her ennå, det gjør han, men jeg trenger ikke den. Vi skal ha en ny podd, og vi skal kalle denne her også for Discovery 1. Jeg kommer kun til å sette i gang Discovery 2 hvis raketten eksploderer, rett og slett. Ok, det vi skal gjøre nå, vi skal ha litt grann bensin. Hvor har vi bensintanker? Har vi ikke bensintanker? Jeg tror det går der, ja. Vi skal ha en bensintank, tror jeg. Jeg tror ikke vi trenger mer enn en bensintank. For vi skal ikke så langt, skjønner du. Vi skal ikke så langt. Og så skal jeg ha en Reliant Liquid Fuel Engine, eller en LVT-30. Og nå skal jeg forklare forskjellen på den og en Solid Fuel Booster. Liquid Fuel vil si at denne motoren her kan jeg skru av og på akkurat sånn som jeg vil. Han går på flytende bensin, ikke sant? Mens en solid booster, den går på mer solid fuel, eller solid bensin, for å si det sånn. Som betyr at når du først har suttet denne gang, så går det ikke an å stoppe den. Du må brenne gjennom all brenselen før han vil stoppe. Så vi skal ikke bruke den nå, vi skal heller bruke liquid. Og forhåpentligvis så vil dette her gå bra. Før vi kan skyte oss opp i luften, så må vi også ha en fallskjerm på toppen her. Så vi kommer i livet ned igjen. Og her nede så er det noe som heter stages. Her kan jeg legge til masse stages på denne måten. Her har du stage 3, 2, 1 og 0. Og han begynner på den øverste, og så går han ned til 0. Og hvis jeg fjerner den, den og den, så når jeg trykker på space, så vil han launche. Han vil sette i gang motoren og åpne fallskjerm på samme tid, og det vil ikke med. Vi vil at motoren skal sette i gang først. Så da legger jeg til et stage, og så drar jeg motoren ned til den. Da vil han først ta motoren, og så vil han launche fallskjermen. Så space der, og space der. Du bruker altså space for å launche nye steg og sånn. Ok, jeg har litt vondt i halsen, merker jeg. Skal vi se. Vi skal også ha med oss en Mystery Goo Containment Unit. Vi skal faktisk ha med oss to. Vi må ha en på hver side her nå.
Oi, de var veldig skjevt på plass. Sånn. Grunnen for at jeg har to stykk, det er på grunn av det at jeg må tenke på balansen på vekta. Hvis vi trykker på, det blir vel, skal vi se, center of mass. Hvis jeg fjerner den ene her nå, og bare setter på 1, så kan du se at massen er litt grann mot venstre. Det var ikke mye da. Han er vist ikke så tung denne her, så det var et dårlig eksempel. Men saken er at du må tenke på hvor massen er. Og nå er den eksakt i midten, mer eller mindre. Så jeg bare skru av den igjen. Og så må vi tenke på det at det er noe som heter luftmotstand i den nye versjonen som fungerer veldig bra. Det vil si at hvis jeg hadde kun hatt en på den ene siden, så hadde det vært ekstra mye luftmotstand på denne siden, som hadde ført at raketten begynte å spinne ut av kontroll. Ikke sant? Ok, så da har vi litt å gjøre research med her. Discovery 1, og vi skal ut på launchpaden, og så skal vi sette i gang her nå. Det var en ting jeg glemte å gjøre nå, men det er ikke så viktig. Det er ikke så viktig. Saken er at den podden her har en bitte liten intern bensintank med noe bensin oppi som jeg ikke har bruk for enda, så jeg kunne gjort raketten litt lettere, men det er noe så. Han her, Jebediah, er pilot, som betyr at jeg kan trykke T på tastaturet, og da får jeg SAS-systemet aktivert, som betyr at jeg holder rettere kurs. Så jeg skal ha den aktivert, og så kan jeg bruke shift og kontroll, så kan du se at den går opp og ned. Det er rett og slett hvor mye gass jeg skal gi og sånn. Jeg skal ikke gi så mye gass, så jeg skal ha den cirka der. Og så er vi for så vidt klar til å launche. Her ser du hvor mange meter vi er over havet. Her ser du stigningsvinkelen vår. Nå stiger vi ikke, så da er vi på null. Og her har dere atmosfæren og sånne ting. Ok, da setter vi i gang og skal gjøre litt research. 3, 2, 1 og launch. Oi, vi hadde veldig mye gass. Jeg roer litt ned. Her kan du se farten. Det vi skal gjøre nå, vi skal sjekke Mystery Goo og se hva som skjer med det nå. The goo jiggles and wobbles as the craft flies. Observation while flying at Kerbin. Den skal vi ha. Og så kan vi ta en crew report, mener jeg. The shore look inviting as you watch the waves roll on the coast. Flying over Kerbin shores, ok? Og så skal jeg nå sakte, men sikkert ut mot havet her. Jeg håper at jeg nå har nok, for jeg fulgte ikke med på bensinen. Oi, oi, oi. For jeg vil lande i havet. Der er vi faktisk tom for bensin. Jeg tror vi kommer til å lande i havet. Ja, da, vi kommer til å lande i havet. Ok, så jeg kan ikke ta EVA-rapport nå, for jeg kan ikke klatre ut av podden mens det er luftmotstand og sånn, for da blåser jo, stakkars Jebediah rett av. Så det er en dårlig idé. Men vi har nå en crew-rapport, og vi har også Mystery Goo. Vi kan sjekke den andre Mystery Goo'en her også. Observation while flying at Kerbin. Det er den samme som vi har, så den skal vi ikke ta med oss. Og nå må jeg ha ut fallskjermen. Sånn, eller så går det veldig gale her. Og jeg håper vi treffer sjøen nå. Jeg tror vi kommer til å treffe sjøen. Og jeg håper at den motoren tåler det nedslaget her nå, for det blir ganske kraftig, tror jeg. Der har fallskjermen åpnet seg. Hold fast, Jebediah. Vi er 120 meter over havet. Og vi kommer i hvert fall til å treffe vannet. Det var så vidt ordet. Det var så vidt ordet. Så jeg håper at vi er kommet i en ny biome nå, for det er forskjellige biomes å gjøre research i. Og overlever han dette? Oi! Oi! Ok, motoren eksploderte, men det går fint. Vi lever ennå. Det går helt fint. Vi skal sjekke Mystery Goo. Og der står der... the goo wobbles around in its container and starts to seep out of the holes. Observation from Kerbin's shores. Ok, så det er sånn det oppfører seg her, den Mystery Goo'en. Ok, keep data. Og så har vi jo allerede tatt en crew report, så vi kan ikke ta en til, for da må vi overwrite det. Så det jeg er nødt til å gjøre er å komme meg ut av kapselen. Først og fremst så må jeg vippe den rundt, cirka sånn. Og så aktiverer jeg SAS sånn. Nei, jeg trenger ikke det. Og så tar vi EVA. Sånn. Det betyr at hvis jeg nå høyreklikker her, så kan jeg ta en ny crew report. Nei, jeg må take data, sånn, og store experiment. Og så crew report. Nei, EVA-reportet de skal ikke, det jeg holder på med. Vi tar en EVA-report, og på grunn av det at den egentlig svever nå, som er den buggen, så er det altså report while flying over Kerbin shores. Den har vi allerede, så vet du hva? Vi har ikke kommet langt nok ut til havs. Så dette oppdraget her er litt smått feilet, faktisk. Ja, ja, men sånn kan det gå. Så det vi skal våge å gjøre nå, det er å slippe stigen her. Hvis jeg klatrer bak her nå, sakte men sikkert. Der er vi i vannet.
Ja, supert. Og så skal vi rett og slett ta en EVA-report i vannet her nå, så se hva jeg kan si. Report from Kerbin Shores. I don't think a space suit was necessary. Bla, bla, bla. Ja, så da har vi litt mer data der. Og så skal vi hive den inn i podden, sånn. Og så skal vi hente ut Mystery Gooen. Oi, nå høyreklikker jeg på figuren. Oi, der gjorde jeg det igjen. Collect data. Remove data. Som om på andre siden. Og så hente ut den der også. Sånn, og collect data, remove data. Nå har vi litt research her, vet du. Og nå er jo tingen, hvordan skal jeg komme meg opp på podden igjen? Oi, der skaller han seg, oi. Du må ikke skalle deg sånn, du. Oi. Ok, hvordan skal jeg komme meg inn igjen? Det blir ikke så lett det. Ok, vi prøver å gi fart, og så hopp. Kom igjen. Der, kom an. Det var nesten. Det var nesten. Som du kan se, så er det ikke så lett å komme inn igjen. Og jeg vil inni, for jeg vil ta en ny crew report. Det er ekstra experience. Så hadde jeg bare klart å komme meg. Ok, hva hvis de prøver ifra den enden da? Hva hvis de prøver å komme ombord her? Og hopp, jibbedaya! Nei! Come on! Oi, jeg driver og skaller meg i podden, det er ikke helt bra. Ikke slå hål igjen, Jebediah, for da sykker han. Ok. Hva hvis vi prøver å gå på det laveste punktet her på den goo-containeren? Der. Nei. Der. Come on, da! Det må jo gå, dette her. Kamera rister veldig, så det er liksom vanskelig å sikte seg inn og sånn, men... Kom igjen! Kom igjen! Ok, det ser ut som vi bare kan gi opp dette her, faktisk. Ja, det ser ut som vi bare kan gi det opp. Men det er greit. Jeg klarer å snu. Jeg kan jo presse den inn mot land, da. Skal jeg bare presse den inn mot land? Vi presser den inn mot land med. Oi. Jeg skal prøve å hoppe opp på imens jeg skuer den inn over. Oi! Wow! Jebediah? Om Jebediah døde der. Å nei da, han lever han. Hva var det for noe? Wow. Ok. Jeg vet ikke hvordan vi fikk til det, men vi fikk det til. Hvordan fikk jeg så mye fart? Jeg skal oppå her, jeg. Jeg gir meg ikke. Kom igjen. Så plagsomt det var det. Ok, vi skal ikke skue han inn mot land, det er ikke noe vits. Det vi rett og slett bare skal gjøre er å recover vessel, og så blir vi tatt tilbake. Men det er bare Jebediah som kommer tilbake nå. Og jeg tror ikke han hadde noe experience på seg. Nei, vi har ikke fått noen parts med oss. Så vi har fått Mystery Goo Observation med oss. Vi har fått Mystery Goo Observation både fra Kerbin Shores og Flying at Kerbin. Beklager denne rapen der, men jeg har nettopp suttet og kolt ned noe brus, så det var ikke så lurt. Og Recovery of Vessel that survived the flight, det vil si drakten til vår kjære Jebediah. For saken er det at det her ute så ligger Discovery 1, som har ikke fått hentet den enda. Og Crew, han har ikke fått noe XP, men vi har fått litt reputation. Bittelitt reputation. Done. Og så skal vi trykke på den. Og recover vessel. Sånn. Og da får vi litt crew reports og EVA reports. Og så får vi recovery of a vessel. Og da har vi 27 science poeng. Og så har vi fått alle partene våre tilbake. Så det er ikke noe crew ombord. Så vi mistet jo motoren vår da. Det gjorde vi. Men det går fint det. Så det var første episode av Kerbal Space Program. Folkens, trykk like hvis dere vil se mer i for denne serien her. Vi skal fortsette karrieren og stol på meg. For de som ikke har sittet og spillet før, det blir et genialt spill etter hvert. For vi skal faktisk skyte opp raketter ut i verdensrommet og legge oss i baner rundt måner og asteroider og planeter. Vi skal lande på månen. Vi skal gjøre alt mulig. Så ok, ikke glem å abonnere. Vi ses. Ta.